Hi, this is Jason Bonham from the band Black Country Communion, and I'm really looking forward to seeing you all this summer at the Natardon Blues Festival. Dette Kid Andersen, Kristoffer Lund Andersen fra Telemark, bosatt I USA. Jeg her for å fortelle dere, for å bedre komme og høre meg spille på Notodden Blues Festival I 2011, august. Jeg skal spille sammen med Elvin Bishop og The Raisin Hell Review med gjester John Namath, Terry Hank, Finest Hasby og flere. Så zoomer du da litt, og ikke gå glipp av det. Tack ska du ha.